Deltakerne skulle ligge liksom i en sånn rat crib, ble det kalt i USA, tror jeg. Ja, de lå liksom i en sånn liksom en slags kiste da, ja, altså, med rotter, ja, som kravlet på dem. Men der nede så du kan ikke bare hive masse rotter på folk. Det infeksjon, det var, dette var laboratorierotter som kom fra en forskningsgreie. Og de var vant til å ta seg en liten sånn hønenapp klokka 12, de. Så de bare lå sånn. Det lå rotter og sov. Og så, herregud, det var så jævlig komisk.